Takk, president. Jeg registrerer at statsministeren vil tillegge kunnskapsministeren stor vilje i forhold til de private skolene. Da tror jeg han må ta en titt på SVs nettsider. Men jeg skal gripe fatt i en annen ting. Statsministeren og vi alle er opptatt av at den skolen vi har skal gi det beste grunnlaget for barna til å takle det som ligger foran de. Da er det litt betenkelig, synes jeg, at den pedagogikken som vi har valgt til det beste for våre barn i den offentlige skolen, ikke kan være grunnlag for å starte et privat tilbud, men det må være en av de gode gamle pedagogikkløsningene eller religionen. Ser statsministeren at det også i de private skolene kan være riktig for elevenes beste å åpne opp for nye metoder og fokusområder som grunnlag for å etablere nye tilbud tilpasset dagens utfordringer og behov? For eksempel realfag som en av de grunnleggende ferdighetene i skolen. Statsminister Stoltenberg. Vi mener at det lovverket vi har i dag, både gir mulighet for å ha mangfold, utvikling av nye undervisningsmetoder innenfor den offentlige skolen, og jeg tror det er mer mangfold der enn det har vært på mange år, og utvikling av nye undervisnings- og pedagogiske metoder. I tillegg så mener vi at det lovverket vi har i forhold til privatskoler, som altså gir grunnlag for å gi tillatelse til å drive dem hvis de drives på et særskilt grunnlag, pedagogisk eller religiøst, også bidrar til dette mangfoldet. Det vi er redd for er en utvikling der vi altså får omfattende privatisering av fellesskolen, der vi får en utvikling som vi har sett i Sverige, der man har hatt mye av den samme debatten, og der det er vanskelig å tolke alle forskningsresultater entydig, men det har i hvert fall vært en samtidighet med at de har fått større sosiale skiller i skolen. De har faktisk falt på PISA-målingene, samtidig med at de har hatt en omfattende privatisering av skolen. Det er vi redde for, og derfor holder vi igjen for en alminnelig frislepp av privatisering, og er glad for at vi har fått til en enighet med Kristelig Folkeparti om det.